Kjørte forbi Habibis lille kjøkken, så noen... Ikke kast doruller i søpla! Deilige fans! Welcome to Mikasa! Hva skal du teste i dag, da? I dag så skal vi teste billig versus dyr, kondomer. Flip the screen. 2,5 kilos burger, let's go! Hello, TikTok. I dag tenker... Yes, neste serierunde så kommer Rosenborg. Da skal vi knuse dem. Så kom, støtt Meivold på Nyland Idrettspark. Kom igjen, folkens! Hallais, folkens! Velkommen tilbake! Flip the screen! I dag så skal vi teste ulike oljer. Vi skal teste dem på tre forskjellige måter. Vi skal først skal vi koke pølser i dem. Så skal jeg ta noen deilige massasjer for dere. Og så skal jeg smake på dem alle. Det blir noe drit. Så først så har vi billigste. Driten av driten. Solsikkeoljen. 37,90. Og så har vi olivenolje. Opp litt i prisen. 115 kroner. Og så kommer vi faktisk til babyoljen. Jeg tror den blir best på massasje, men vi får se hva vi sier. Så, dette jeg hater jeg, men Møllerstran. Den er faktisk på 2,79 kroner. Og sist, men ikke minst, kokosoljen. Jeg tror dette kommer til å bli min favoritt på alle tre. Og den koster 324. Let go! Da prøver vi på første. Er dere klar? Da er vi klar for babyoljen. Kremen av kremen. Den jeg tror kommer til å bli best på pølse. Dette er en hemmelighet ingen har fått med seg før. Nice babyolje. Jeg er klar for olivenoljen da. Den var verre enn faen babyoljen. Her er kremen av kremen. Her er den dyreste. Her er kokosoljen. Jeg tror det var 300 et eller annet kroner. Satt den og gleder meg. Pølsen ble bare 10 ganger diggere. Dette her skal jeg bruke hver dag. Fuck denne pølsen. Det var nice. Det var ikke så gale uten pølse heller, faktisk. Vi får se hvordan det går med massasjen da. Med smakstesten, 8 av 10. Nå skal vi massere en proff fotballspiller. Jeg har fått med meg den hele veien her fra Alta. Kom igjen! Vær med! Er du klar for dette? Kom igjen! Let's go! Da begynner vi med den billigste først. Solsikkeoljen. Den som var grusom å spise og grusom billig. Let's go! Deilig, hæ? Var ikke det godt? Ok, da var det videre på neste. Da er vi på tran. Tran var jo var nok ikke det beste å spise. Det er jo ingen som liker tran. Men vi får se hvordan den går på massasjeverden. Åh, deilig! Godt og varmt her, Thomas! Kosa seg, kosa seg! Ja, det kommer jo ikke en lyd fra han, så da må jeg være fornøyd. Så var det klar for babyoljen, men den har vi testet så mye ganger før med så mye damer, så den tror jeg faktisk ikke jeg gidder å ta i dag. Den fungerer jækla bra. Alle damene jeg prøver den på er fornøyd. Så da går vi på min, sist men ikke minst, til kokosoljen. Dette her tror jeg blir favoritten av favorittene. Vi får se. Se hvordan dette her går. Da tester vi hvordan kokosoljen er. Åh, det er godt, det skjer Thomas, hæ? Koser seg. Åh, det lukter jo godt også. Det var bedre enn denne jævla tranlukten i hvert fall. Satan. Litt kokoslukt i hverdagen er bare godt. Yes! Da står jeg her med testvinen vår. Den både smakte best, han var best å koke med, og han fikk faktisk Thomas til å lukte godt for en gang skyld. Så dette her, prima vare, dyrest, ble best. Så, vi snakkes neste gang. Leggo! Yes, da fans, da har jeg vært med på podcasten Alkoven, sammen med disse folka. Yeah! Ja, det er en herlig dag, og dere kommer til å få masse kul informasjon. Ja,
folkens, hjertelig velkommen til en ny episode av Alkoven med Edvin og Klas. Det er nydelig, vi har fått med oss en flott gjest her, men først må vi takke dagens sponsor. Som er Vordal Kraft. Uten dere så hadde det ikke blitt noe energi. Off. For den geniale kraft. Ja, der hører vi faktisk gjesten vår, legendas mann, legende. Alleis, alleis, velkommen. Ja, skal vi introdusere, eller bro? Ja, da var det jeg skulle si. Vi har fått med oss Maximilian fra TikTok. Stemmer. Alleis, alleis. Ta litt opp et annet nørden her, oi. Hallo, litt. Vi kanskje vil ta alt. Klaserne her er egentlig av oss, skjønner. Ja, nei, men det vet vi er på jobb da. Yes, vi har med oss Maximilian, stor TikToker nå for tida. Yes. Legende, bro. Arsjendesen, ja. Takk. Legenden her, altså. Ja, han har jo ikke vært mer et halvt år du har vært kjent her, men det er jo, du er jo up and coming, og det der. Wow, wow, Klas. Jeg kom raskt opp da, hallo. Få høre nå, mann. Hvordan ble du legenden? Hva skjedde? Nei, men altså, når du er så deilig som meg, ser sånn ut, har de ærlige meningene, sånn som min kompis Andrew Tate, så er det ikke så jævla vanskelig. Altså, damene digger det, menn har lyst til å bli meg. Hva mer kan jeg si, mann? Hæ? Hva mer kan man si? Ja, nei, du blir jo kritisert for TikTok din, at du er litt sånn enkel og skal liksom vise frem det dyre livet. Er ikke det, er det greit, synes du? Altså, jeg viser jo bare frem sånn som hverdagen min er. Om folk ikke digger det, så digger ikke, det er faktisk ikke penger sånn som meg. Skulle bare hatt litt med penger. Men du, ta på deg en lue, det ser ikke så bra ut på håret. Det er litt sånn bollesveis. Bolleklasse? Nice, man. Nice. Få høre nå. Hva kjører du for tiden? Nei, altså, nå lot jo Netto og Ferrarien stå, altså, nå blir jo det heller på motorsykkel, vet du, blæste forbi damene. Vi må jo få det like vått som i Bergen, vet du, jeg savner jo alltid litt Bergen, så når jeg kjører forbi de 200 der med håret streifer, så blir det vått langs gatene, for å si det sånn. Deilig, mann. Ja, hvordan går det på damefronten, mann? Nei, det går noe bra, du vet, nå skal vi faen sette henne i helgen. Satan på en rumpe. Ja. Og de silikonpuppene, det var noen kilo inne der, altså, satan. Deilig, du ser Klas bli ukomfortabel, han er jomfru, mann, han er jomfru. Vi snakker ikke om det, prøv. Skål da, satan. Nei, men du skulle sett de der siste damene, det var... Og det er jo så jævla lett da når det ser ut som meg, altså, det er jo faen... Jeg bare ser på det, og så bare kommer de vassene. Det blir jo faen våtere enn Bergen sentrum. Nei, det er faen godt. Vått. Ja, skulle nesten gått med støvler på byen, tror jeg. Svømmebriller og snorkel og støvler, det. Ja, men du er jo fra Bergen. Men jeg har hørt om din topp 10-liste av verste byer i Norge. Ja, topp 10 er litt drøyt da. Få høre topp 3, mann. Ja, altså, nå er jo ikke akkurat Madeira vi bor i, altså. Det er noe, de fleste norske byer er nå på denne listen, men nei. Så har jo du verste, en av de verste stedene også, er jo Mandal. Det er jo bibelbeltet. Folk er jo heller på gudstjeneste enn de er på puben. Jeg tror jeg sovnet 10 ganger jeg var der, og det var midt på dagen. Og så har jo vi Drammen. Drammen er jo bare en togskinne. Det er jo, du går forbi for eksempel, forresten når du skal til Oslo eller Kristiansand. På vei til Palmesus så kjører man forbi med tog, og det er det du holder med Drammen. Det verste plassen må nå faen være Fredrikstad i hvert fall. Det er jo faen mer sånn der, hva er Volvo 240 eller faen det er for noe? Det er jo faen biler fra 1980. Så faen ikke en jævla Ferrari eller Lamborghini. Ikke en Tesla engang, faen folkevogn Tesla. Det var egentlig alt vi rakk, det, Maximilian. Nei, kom igjen, sign up sånn som det pleier. Lego! Yes, da har vi kommet over til neste segment i podcasten, og det er nemlig ukas rant, Edvin. Stemmer det, vet du. Hva er ukas rant denne uka? Nei, ukas rant, det er om fotball.
Jeg vet at du ikke du likte fotball? Nei, det nettopp det. Jeg vet at du liker fotball veldig godt. Jeg ikke noe særlig glad I fotball. Så du skal rante om fotball? Ja, jeg skal rante om fotball fordi jeg har en kompis som bryr seg så mye om fotball at han stresser og stopper daglig gjøremål fordi han skal se på kamp. Ja, hvem gjør ikke det? Ja, nei, det er idiotisk. Tenk deg det bare det at du er I byen og så ser du på klokka og shit, nå glemmer jeg kampen min og så må du bare da stresse hjem og altså, det rart det blir krig I verden, tenker jeg. Ja, det kan du si. Hvilket lag det han kan her holde med? Nei, det Manchester heter det vel. Ja, United eller City? Manchester. Manchester I de som røde. Og så lyseblå. Ja, men det bare, hvorfor kan man... utvilsomt belegge om taktikken I forhold til slik som jeg måtte Vi må sette strek der, for vi skal på indre bane til Nyland Idrettspark med Birger Simensen. Du har med deg en noe oppgitt trener, eller hva? Ja, det stemmer. Jeg står her med Meivold-trener Vidar Bengtsson, og hva det som skjer med Gulliksen I det 34. Minuttet der? Nei, si det. Det jo hodemist, da. Gutten var jo jævla god I dag. Han pleier jo som regel å være det. Skal ha det. To kasser, og... Så kommer... Jeg vet ikke hva... Jeg har ikke fått snakke ordentlig med det, hva som skjer med den situasjonen med dommeren der, men vi skal jo holde oss for gode til strupetak. Vi skal jo det. Men dere leder altså 4-0 etter 11 minutter. Du fornøyd med det? Ok. Ja... Det jo det. Hadde det holdt seg, så hadde man vel vært mer fornøyd, men fire mål på 11 minutter, jeg må jo være fornøyd med det. Det Gulliksen. Du leder jo altså nå 4-2 med en utvisning. Det må jo være ganske bra for Meivold. Men det 4-2? Som dere har hatt. Hva du snakker om du egentlig, altså? For det første, begge hvor har funnet han her? Det 4-4, ikke sant? Så det jo to mål du ikke har fått med deg. Hæ? Det var fyr, og utvisning nummer to der, rett før pause her nå, den driter du bare I, eller fikk du ikke mer av den heller? Hva sier det 4-4? Ja, det, ja. Nei, jeg hadde egentlig et annet spørsmål, men hva med Engemann da? Han tuller litt bort. Hva som skjer? Nei, altså, Engemann Engemann. Love Love, liksom. Han kødde mye på trening, altså det, nappene I shortsene har jeg sett han gjøre før. Aldri sett han gjøre på en linjedommer, men ja, gult kort. Jeg synes kanskje det var litt strengt, ja, det var jo bare en linjedommer. Hva tenker du kommer til å gjøre noen bytter I pausa, for eksempel mannen til innbyttefru? Mannen til innbyttefru, ja, den grei. Leif Karsten Eriksen har nesten 300 matcher I elitserien, guttungen. 11 assist I fjor, han. 7 av de. Men han jo mest kjent I sosiale medier som mannen til innbyttefru, da. Ja, det får ikke stå for min regning, ass. Jeg treneren til Leif Karsten Eriksen. Jeg ikke treneren til Monica Eriksen. Den greia, ja. Men 4-1 og 4-2-målet, det skjer samme feil. Hva vil du si til Rosenborg-drymmen der? Nei, de gjør jo bra. De utnytter... skulle nesten tro Ture snakket samisk ut på der. Han og Bøyesen ikke klarer å snakke sammen. Nei. Jeg vet ikke, det... Vi skal få tilsnakk I pausen I hvert fall, det helt sikkert. Men altså da 4-2 etter 45 minutter? Du, Nei, det kommer 4-4, til... sa jeg. Nei, da gir jeg ikke mer. Ja, altså en ikke så fornøyd Vidar Bengtsson etter 45 minutter. Ja, takk for det, Birger. En fantastisk første omgang. Vi håper på en like god andre omgang. Men først skal vi ta en kort pause her på kanalen. Vi tilbake om litt. Denne uken har vi fantastiske tilbud på de superbillige produktene fra Eldorado. Vi ønsker at du som forbruker skal ha det best. Hjertelig velkommen tilbake. Da setter vi over igjen til Lavrans Øyvindsen Meistad på Nyland Idrettspark. Da ønsker vi velkommen til andre omgang av Meivold IL fotball mot Rosenborg ballklubb. Der står det altså 4-4 etter 45 minutter spilt, og Meivold starter med to mann mindre ut på banen. Og der blåses kampen I gang. Rosenborg går rett I angrep. Bernd går runder av Mohamedi. Han slår ballen langt, og Kaspersen får stå helt alene. Og der det mål! Rosenborg tar ledelsen umiddelbart.
Herregud, for en kamp! Meivold er virkelig ikke på not i det hele tatt. Hva er det Yngve Turi holder på med? Han blir jo rundspilt. Han følger jo ikke med på noe som helst. Han sender en elegant videre til Robert Hansson. Nei. Han skyter. Hansson skårer! Fuckings Haaland! Kan du få en ny keeper nå? Å, fytti katta, hva er det kampen? Han suger baller, liksom! En lekker bisk av skudd, men det får da være grenser. Hvordan i alle dager skal Engman og laget komme tilbake fra dette? Og der klarer innbytter Eriksen å snakke på seg fortjent gul kort. Nei. Med en klasse til Hellum, og der står det 7-4 etter 80 minutter spill. Der har trønderne punktert kampen. Vidar Bengtsson er tydelig forbanna, og dommer viser rødt kort. Nei!